På Brunstad er fire av hotellbyggene på vei opp, og prosjektet går fremover for hver dag. Det tredje hotellbygget i rekken, V6, skal tekkes med tak, og etter planen skal dette kun ta to dager. Vi treffer Dagfinn for å få vite mer om takmonteringen. Da er det jo litt sånn at det har vært vinter, kaldt, snø og regn, og det skifter i Norge med klimaforholdene. Så det har vært vanskelig å bli ferdig faktisk til tiden, så vi har liksom telt på knappene hele veien om vi skal si ja til takmontørene, at nå kan dere komme. For når de ruller inn, da gjør de jobben i løpet av bare et par dager, så er taket oppe, for det er 1000 kvadratmeter, legger de på kort tid, og da må alt være klart. Taket monteres av ferdigproduserte takelementer som inneholder alt av nødvendig materiale. Det er et sandwich-element som består av en membran og isolasjon og bjelker og ferdig himling under. Og fabrikken får tegninger ifra da de prosjekterende. Prosjekterer du taket ferdig, så produseres det på fabrikken, så kommer det med store trailere rett hit. Så det er lengder på over, ja, det er 9-10 meter lange takelementer som kommer på store trailere inn på byggeplass og heises fortløpende på plass. Er det bra hvis du setter i den kanalen? Takmontørene ser ut til å ha full kontroll på monteringen når taket vokser meter for meter oppover bygget. Dagfinn er spent på fremdriften. Det som gjenstår på V6 nå, rekkefølgen er slik at vi legger taket oppover hele veien først, sånn at vi ikke får vann og fuktighet inn i bygget. Så monterer vi veggelementene, og så tetter vi over kanten til veggelementene etterpå. Så det er grunnen til at taket kjøres opp først, og så kommer veggene etterpå. Når vi ser opp til høyre her, da, så ser vi de første siluettene av V4. Den blir på tilsvarende måte som V7. Det er en heftig stålkonstruksjon som skal bære. På V7 var det tre, her blir det fire leiligheter over hverandre. Så den er enda litt kraftigere. Så det er en stålkonstruksjon som veier ca. 15 tonn. Så da måtte vi bruke en spesialmobilkran for å løfte hele konstruksjonen. Så den blir sveisa i to deler. Satt sammen på byggeplass, og så blir det heist opp, og så sveises det enda litt til på byggeplass. Så det er rene oljeinstallasjon. I tillegg til snart ferdig tettet tak på det tredje hotellbygget, har ILC Construction nådd en annen stor milepæl. Resten av området på vestsiden av promenaden er ferdig gravd ut, hvor nye hotellbygg vil bli startet på i 2016. Det er fem bygg som vi skal ha opp i år. Så V4 som vi ser i bakgrunnen her, den begynte vi med rett over jul. Vi ble ferdig med fundamentene før jul, og så startet vi med reising av råbygget rett etter jul. Og i tillegg så skal vi i gang med fem bygg til før jul. Så her skal det skje mye i år også.